Velkommen til Rapper's Delight, programmet om mat og rap. Konseptet er veldig enkelt. Vi inviterer en gjest. Gjesten tar med sin favoritt rap-låt, og jeg lager maten det rappes om i låta. I dag har vi med oss en rapper, en produsent, en motemogul med passion for fashion. Legenden fra Tolsrød i Tøns. Knekt original. Velkommen. Hallo. Hallo. All right. Ja. Velkommen til bords. Takk. Jeg er knekt original. Jeg lager musikk og driver med nisje. Ja, det er et far. Jeg bare driver med musikk og ting og sånn. Vi skal koke opp noe digg. Ja, det blir deilig. Det blir deilig. Vi skal lage en treretter som vi har blitt enige om. Ja. Kommer til å bli helt episk. Jeg har tatt med meg en artist. Det er meg selv. Og da har jeg tatt med tre låter. Og det er så klart vodka faris. Drikke vodka og faris, drikke vodka og faris. Kjøre Levi's og baris, kjøre Levi's og baris. Det er klassisk vodka faris à la knekten. Nydelig. Og så har vi lam til hovedrett. Lam til hovedrett. Storbylivet, jeg bor langt ut på landet, der vi fortsatt spiser kjøtt og slakter lammet. Fuck, det er ikke G-dub. Ey! Lammekaré. Og det blir lammekaré. Lammekaré. Så skal vi lage en gulrot puré. Også en saus med en luksuriøs ingrediens i. Åh, oh, luksuriøst liker vi. Og en deilig frokost til dessert. Ja. En god frokost til dessert. En god frokost til dessert. Det blir vanilje kesam. Vanilje kesam og grillet nektarin. Hvit som vanilje og er søtere enn kesam. Altid masse jenter, men har alltid følt meg ensom. Alt jeg ber om at du ikke er kjedsom. Vet om flere som er med på en lek som kjenner de som besa. Besa bort huset, vokste opp til sesam. Det kan også skje sånn, har ikke begesamt. Her om dagen hadde jeg trekant. Jeg er veldig spent. Jeg tror det blir veldig bra. Og jeg gleder meg til å se hva du får til på kjøkkenet. Ikke sant? Det blir spennende. Ja. Jeg liker å sitte hjemme og lage mat, så det er jo ja, det er å ha noe å drive med i distriktet. Nærmere bestemt. Ja, Tønsberg, eller Tolsrød. Tolsrød. Ja. Hvordan er matscenen der? Tønsberg Pizza på Tolsrød senteret. Så har vi Sofus, som har en trippelmeny. Det er burger, chips og cola. Digg. Så var det noe greier på Jarlsø, men den er ikke meg lenger. Og så er det redningen på Valle, pizza. Og verdensberømt spare rib, som smaker dritt. Ok. Og så er det Furestrand, da, nede på Ringsted. Fint. Det er litt sånn samme som driver tøns med pizza på Tolsrød, så det blir litt sånn... Samme gjengen, det smaker det samme. Det smaker akkurat samme. Ok, ja. Men det er jo... Det ene har utsikt til veien, og det andre har utsikt til sjøen. Ok. Jeg begynner å bli veldig, veldig sulten. Ja, jo. Drikke vodka og faris, drikke vodka og faris. Kjøre Levi's og baris, kjøre Levi's og baris. Is. Is. Som også er vann. Så du får jo alt du trenger. Ja, ja, du har vann her også. Det er sikkert, ja, det er vann i denne. Vi pleier å ha lime i også, men vi har bare sitron, ikke sant? Vi har bare sitron. Ja, det går så bra. Jeg tror det er det med å bli fyllesjuk, er ofte blande vann, ikke sant? Men hvis du drikker vodka faris, så tror du at du ikke blir fyllesjuk og skal drikke veldig, veldig masse, så blir du fortsatt dårlig, faktisk. Men du blir ikke feit, for det er ikke noen kalorier i det greiene der. Og det er viktig for mange. Er det ikke for deg? Nei. Du angriper det på... Denne? Ja, altså du... Du må uansett ha litt sånn, og så kanskje ha noen skiver, da. Ja, ok. Kult. Det er jo... Det er såpass. Og så materialet er det skjære fjølet her, ja. Jeg har ikke peiling. Isen først, så du ikke har peiling på hvor mye sprit du har. Hva var det som fikk deg inspirert? Hva var det som inspirerte låta og drinken? Nei, altså, det er jo... Vi var vel tom for blandevann en gang. Det blir låta og sånt, bare. Så gjør man bare sånn. Ja. Hva er den perfekte vodkafaren? Det ser du nå. Okay. Jeg vasket hendene altså før vi begynte. Ja. Utenom den siggen jeg tok, men det...
Vil du ha en egen rørskje, eller? Nei, det går fint. Skal vi se. Ringer jeg opp midt i et sånt en drinktriks her. Ok, skal vi prøve da? Skal vi prøve? Det som er med den forretten her, mm-hmm. den glir inn i lagingen av hovedrett. Ikke det. Så du spiser på en måte, eller koser deg med forretten mens du lager hovedretten da. Faen, det ringer noe. Jeg er midt i noen drinktips her. Cheerio. Bye bye. Du er populær. Hvorfor er du så veldig populær? Alle ringer deg. Nei, jeg vet ikke. Nisje. Da vi, folk tror det skal bli noe mer enn nisje, vet du. Så vi har en bit av kaka, så kommer ikke noe mer på menyen her, utenom den tredje her. Skal vi trå i gang med hovedretten, eller? Skal du gjøre det, eller? Ikke står i bylivet, jeg bor langt ut på landet. Der vi fortsatt spiser kjøtt og slakter lamme. Fuck, det er ikke G-dub. Vi skal lage en liten puré, som jeg nevnte. Ja, gulrotpuré. Gulrotpuré. Og du har ikke juksa som hun der Espli Hovid. Hovig, som Espli, ja. Ingrid Espli. Ingrid Espli. Den rute til kokeboka, har du den da? Jeg har den. Vi skal bare skrelle de her ganske grovt. Det er ikke så viktig. Det er økologiske gulrøtter. Ja, jeg er ikke så jævla farlig på å skrelle selv om det ikke er økologisk, ass. Nei, er det er noe med bitterheten i skallet. Det er det, ja. Så hvis du skal ha en litt sånn søtere typ, så tar du bort skall. Kan vi se? Det er derfor jeg er her, for å lære akkurat de små tingene der. Ja, samme her. Jeg lærer også om matlaging av det. Lærer og lærer bort. Hvis du skreller litt, så skal jeg... Det er noen byssegutt-jobb. Ja, ja, ja. Men det er jo det jeg er på båt. Jeg er jo ikke noe bøsegutt og løpegutt og dekksgutt. Crank it up! Crank it up! Crank it up! Fortell litt om godgutten Grill Craig, da. Jeg er inspirert av Grill Craig, da. Ja. I love my grill. Han Rema 1000 reklamefilm. Det var under pandemien. Så hadde jeg svær hage og en gammel grill. Ja. Det ble bare grilling, og så begynte jeg å kødde med en kompis, og så begynte jeg å sende det til Aaron og Emma. Grill Craig. Og så begynte han bare å klippe det sammen til en jævla syk greie. Ja. Det var ganske... Det er ganske intenst. Det er ganske intenst. Rig it up! Vi snakker litt mynte, vi snakker litt hvitløk, vi snakker litt chili, vi snakker litt... Chili Klaus. Smoked ghost chili. Rig it up! Selv om jeg griser på jævlig mye klær, så er jeg ikke så fan av å gjøre det med vilje. Så jeg har begynt å ta de av før jeg drikker den forretten. Ikke sant? Er det din? Nei, det er definitivt min. Ja, du har, ser det kanskje på mengden. Mengden her. Mm. Ja. Se der, du har jo ganske god teknikk da. Jeg skal bare ta så... Nå ringer igjen her. Hallo? Ja, ikke sant? Aldri opplevd en jeg som har fått så mange telefoner som dette. Det er jo en... Jeg tror de andre tar den på lydløs og har litt høflighet. Stor ære, må jeg si. Det er uproft egentlig. Ja, det er uproft. Det er klart det er uproft. Det, men hva med influenseren Connect Norge nå? Ja, mikro-influencer, takk. Ja, greit. 5K følgere. 5K følgere. Holder i massis. Jesus. Ja, det er mikro-influencing, men det går jo klær da, og deler litt musikk. Ja. Mest klær og bare selfies. Det er så mye jenter som tar selfies, så jeg tenker at det må være greit for en 37 år gammel gutt fra Tønsberg. Ja. Man blir jo eldre. Hvor gammel er du? 33. 33? Mm. Livet ble lettere når du bikket 30. Det ble lettere og mye bedre. Ja, vet du ikke? Slapper mye bedre. Gjør det? Ja. Finn litt roa. Absolutt. Jeg er snart 40. Ja, det er akkurat det. Sipp it. Og den koker du på 7, eller? Ja, ja, ja. Av 10? Ja. Det kommer et par kompiser også. Ja. Som skal se på meg lage mat. Sammen med deg. Ja, men så flott. Mens knekten henter gjestene sine, så salter jeg kjøttet litt. Rikelig. Og da får den digg skorpe. Og god smak. Varm panne. Oljepanna.
fått plass. Jeg er tilbake. Jeg måtte bare hente AB og Tord fra Gutta Boys. Et nytt boyband i byen. Ja, hva faen skjer oppi... Panna? Ikke den panna, men den. Så steker den litt hardt. Ja, synes du ikke vi bør det? Jo, altså, jeg har aldri lagd lammekarré. Nei, faktisk ikke heller. Jeg har bare smakt lammeskenk. Ja. Kan du sjekke hvordan den ligger med gulrøttene? Snart. Er de myke myk. Som... Så er de er ikke myke som smør. Nei. Grunnen til at jeg begynte å lage musikk er jo faktisk J. Dilla og Madlib. Hvilken MPC har du da? Så, jeg har 1000. 1000? MPC 1000. Det er det som er starten er jo egentlig han J. Dilla og Madlib da. Whoa, yeah, it's Frank Nitti in this place to be. With JD to the L-I and my L-I-B. So let me see you touch the sky. Let me see you wave your hands up high. Madlib, Frank Dankilla, chase the paper. Blazing up in this bitch, we raise the stakes up a little bit. Fra begynte jeg å få lyst til å lage musikk. Hva var det du kikket på? Nei, nei, nei. Whoops. Men det er bra. Det er bra. Det er bra content. Det er bra på TV. Jeg hiver i litt smør. Jeg er farmor her i smør. Forrige historien til hele USA-kjøret var myspace.com. Altså, men det var greia at plutselig så var artister på et sted. Mm. Internasjonale artister da. Som vi hadde liksom sett opp til og trodde var dritsvære. Mm. Men så var det kanskje undergrunnsartister i USA da. Ja, ikke sant? Torin fra Gutta Boys. Bra. Okay. Nå blir det bra, vet du. Nå får guttene kose litt. Nei, ja, så begynte det med... vi holdt på med en historie, ikke sant? Jo, jo. Vi holder på å se på. Ja. Og så begynte det med... MySpace og J. Dilla. Yes. Og så fikk jeg kontakt med Detroit-folk og Stone's Throw-folk på Stone's Throw. Stone's Throw. Stone's Throw. Stone's Throw. Sier det i England. Stone's Throw. Yeah. Stone's Throw Records, kjører jeg. Ja. Bare MySpace. Og så spurte de hvor mye folk skulle ha for å lage låt, og så sier de jo ja, et par tusen kroner. Sånn, småsummer. Småsummer for å lage låt med de du hadde sett opp det i mange år. Ja, ja. Så skjønte vi at det er jo faktisk mulig å bare kjøpe seg ting. Og så jeg har et album med sånn folk fra Stone's Throw og Detroit som ikke er gitt ut. Er det sant? Hvem, kanskje. Hvilke artister var det da? Som var med... Møtte de Roxy, M.E.D. Ja, mer for. Hva faen... Jeg møtte jo Aloe Black på en periode. Skulle ha med han. Det ble kokt opp i korn. Som alt annet. Men også var det Frank & Dank, så klart. Fetteren heter J. Dilla. Kult. Og Illa J. Kom på banen etter hvert. Og så bare ble det... Som er broren til... Broren til J. Dilla. Broren til J. Dilla. Ikke sant? Så meg og Morten Ram. Han... Vi var på... Backstage med Frank & Dank, så klart. J. Dilla var her da, han var dødssyk. J. Dilla med Frank & Dank sist. Ja, det var da jeg møtte Frank & Dank, for da skulle jeg egentlig møte J. Dilla, men han var jo dødssyk, så han orket jo ikke å gjøre noe annet enn å spille i rullet. Han satt i rullestol og spilte, og så stakk han og la seg, og så døde han jo noen måneder etterpå. Kreger det opp, gjort det før. Bare få den inn, men ta den rista lenger ned. Du er litt streng. Nei, jeg er streng, ja, men jeg bare vil utvikle programmet deres. Det er litt juks å bruke termometer og føle deg frem. Du har ikke lagd nok mat. Kreger det opp, han bruker jo ikke en dritt. Nei, du har de fingrene. Han bruker den harde kjøleskapen. Ja. Gutta boys! Han hørte seg som Oscar Westlin. Boys! Han bruker ikke sugerør, han er Andrew Tate, tydeligvis. Fordi da suger du liksom på noe. Men jeg bruker ikke sugerør heller, men det er ikke på grunn av det. Jeg bruker det i milkshake og sånn. Hvordan er Andrew Tate på milkshake, liksom? Men bruker du sugerør i milkshake? Nei, jeg gjorde ikke det sist, faktisk. Jeg lagde dem da. Hva er det du har på gang? Hvilke prosjekter er det du har oppe i lufta nå? Ja, masse. Det må du ha eget program til. Ja, men kult. Hva har du på agendaen nå? Knekk den. Prosjektet Amund Bø.
med den svarte capsen og den blå skjorta. Ellers så er det Knekten-prosjekter, klær, Knekten original-merch. Og så det er din. Den er min. Bare se hvor lite min minker i forhold til din. Og så er det Klubb Knekten. Oi. Et klubbprosjekt. Hvor du får da uventa DJ-ing. Plutselig så kan det være at jeg, hvis jeg DJ-er, jeg heter jo nå også, jeg har et DJ-prosjekt på gang. DJ verdens beste DJ. Han spiller alt fra Jørn Hoel til The Weeknd. I Oslo? Det blir over hele Norge. Nå skal vi egentlig lage saus, men da trenger vi litt hemmelig, luksuriøs ingrediens. Men det vi gjør nå, det du gjør nå, ja. Når du lager saus, skal vi snakke om det? Du tar vare på fettet. Ja, ja, vi skal bruke det. Og smøret. Mm. Og løken. Og det gode. Det gode fra kjøttet her nå. Mm. Og så skal vi lage en saus av det. Og så skal vi sile av denne her. Er det min, eller? Nei. Nei, det er din. Nei. Hvem tekster du? Nei, nå ser jeg bare på... Nå, jeg har jo ikke du noe med. Faen, folk spør om hvor jeg er, hva jeg gjør, hva tekster, hvem jeg snakker med. Hva faen? Det spruter kanskje ikke uansett. Så ikke du spruter så veldig. Det spruter nok for meg, vet du sånn. Nei, men det her er champagne. Ja. En champagne rosé. Ja. Ok, det har jeg aldri smakt før. Nei. Og det er ikke noe drit. Det viktigste for meg er det hult nok under? Jeg er sikkert du kan holde sånn. Skal vi ha oppi her, eller? Nå er den på 9. Ta en god klunk. Brenner det? Nei. Det holder, det holder, det holder. Nei, det er jo god klunk. Alle kokker sier god klunk, sier de. Jeg tror det lurer bra. Nei, vet du hva? Blir det god saus av den her? Sausen er i gang. Kjør saus. Har du puttet opp i smør? Ja, litt av klunk. Ok, da kjører vi videre. Sausen kan ikke køddes med. Sausen binder alt sammen. Jeg smaker det samme skjev i. Ja, den trenger litt salt. Den trenger salt? For er det mitt glass, eller? Du må se. Ja. Ut og boys! Er Melle? Ja. Det er så bra at du har to gjester i dette talkshow-matprogrammet. Nå blir det låt med gutta boys. Yeah! Mm. Den var god. Ja. På grunn av alt det smøret. Så minner det meg litt om farmoren min. Ja. Gjør som Kirsten Ram. Bruk smør. Masse smør. Hvordan det ser ut, det driter jeg egentlig, men jeg er mest opptatt av god smak. Det er jo veldig godt å høre. Skal jeg legge opp litt mat til oss? Så spiser vi av... Jeg gjør det. Vi spiser det, og så sigger vi etterpå. Såser det opp! Nydelig. Skal vi smake? Hovedrett. Lammekaré. Gulrotpuré. Uten bein, og saus med masse smør. Og champagne. Ok, vi bare hogger innpå, vi. Vi gjør det. Det var digg, ass. Lam. Wow. Hallo. Det var jævlig digg. Det var jævlig digg. Ja, men lam. Ja. Og distriktet, det hører sammen. De går hånd i hånd. Har du sett noe så mye lam i Oslo, eller? Faen, det var godt, altså. Jeg ble litt forbannet når det er godt, altså. Nå ligger det framfor meg for mye god saus, for mye godt kjøtt og for mye god puré. Så vi må dandere det til at det blir en fin mengde med puré og saus. Så ikke smaksløkene blir... Slitne? Slitne av for mye smak. Ikke sant? Hva heter det på kokkespråket? Det heter det. Ja. Ikke slite ut løkene. Nei, ikke slite ut løken. Ikke helt tatt. Ikke helt tatt. Swish. Men det du prøver å si er at det var restaurantkvalitet, ja. Men hjemme... Feeling. Restaurantkvalitet. Altså, for faen for et prosjekt. Restaurantkvalitet med hjemmefeeling. Men lage restauranten om til en slags sofa med at hvert bord har TV. Radio, Bluetooth, full rulle. Musikkvideoer. Hele tiden på. Ikke ta den ideen, den er min.
Jeg tar patent. Faen, sa han på TV. Nett-TV. Vi får se. Forrettene. Ja, det er faen. Det går bra, det. Det smeller. Nei, det var godt. Terningkast. Vi kan smelle ut en femmer. Skål for det. Jeg tar vi forrett. Ta forretten, du. Men det er... Jeg kan ta begge to. Ja, ta begge to. Hei! Hey. Det er lettest at jeg mistet alt for en tabbe. Jeg var alltid der for deg og ingen andre. Ikke står ved livet, jeg bor rundt ut på landet. Der vi fortsatt spiser kjøtt og slakter lammet. Fuck, det er ikke G-dub. Hey. Vanillekesa. Grilla, nektarin. Og så skal vi lage en liten superenkel sånn havre crumble. Dessert, der er jeg er ikke dessertfikk. Dette er jo egentlig frokost. Ja, jeg er ikke frokost i det. Hva er det du er? Så her blir det spennende. Ja, hva er det jeg er? Litt sukker oppi. Sånn at de blir liksom kamisert. Okay, sukker med havregryn. Ja. Grove havregryn, ser jeg. Ja, de store. Det er ikke de der små havregrynene. Nei. Ja, fint til meg, du, så setter jeg den bort. Det er helt nydelig. Siden nå. Hent en skje. Kan du hente en skje? Det kan jeg gjøre. Og hva skal vi gjøre med nektarin? Du kan velge å ta ut stein av nektarin. Velge? Eller piske kesa. Hva har du lyst til å gjøre? Ta ut... Det ser kulere ut å piske ting. Det gjør det. Are you working? What kind of work do you do? Er det min? Ah. What is it you want to do when you throw up? Hey, yo, I'm gonna be a tit out. That's all my eyes can see. Victory is mine. Yeah, surprisingly, I've been laying. Waiting for your next mistake. I put in work and watch my status escalate. Now I'ma start collecting props. Har du sett noe røre så mye før, gutter? Ja. Nei, ja. Nå er vi på luft. Nei, luft, ja. Nå er vi på lufta. Nektarin er ferdig. Havre crumble er ferdig. Kesamen er ferdig. Vi er klare til å legge. Faen, den forretten var jo ganske lenge. Hvit som vanilje, søtere enn kesam. Altid masse jenter, men har alltid følt meg ensom. Det er ikke bare heller. Det er ikke det. Nei. Skal vi smake? Ja. Er det kniv og gaffel? Det funket fjell. Jeg hater dessert, men det smaker ikke dessert. Det smaker frokost. Det er godt. Det smaker frokost. Det smaker en jævlig varm, deilig frokost. Hvis du er kjendis, bli med på dette matprogrammet som kan tilby også fra nå av. Jazzy seasons, disco nights og diverse sjangere. Du kan ikke være hiphop hele året. Vi er ferdige for i dag. Takk til Jørgen. Knekten original. Det var en ære. Forretten er faen meg en dag. Den sitter. Vi ses neste gang. Snakes. Knekten original er her og der. Knekten original er her og der. Vil jeg bare si det. Tårene de gjenner fra ditt skinn som en elv. Ikke vær med meg, gå og redd deg selv. Du vil ikke vite hvor jeg var i går kveld.